Innen manufacturing har vi forenklet den digitale hverdagen for ledende aktører som GC Riber, Grieg Seafood, Pelagia og Kebony. Grunnen med at vi valgte å ta inn Advania var at vi ønsket å få en større bredde, både I ressurser, kompetanse og en forretningsforståelse. Samarbeidet fungerer bra, og vi ser også når vi I gang med nye faser I utviklingen av vårt system, så har de en arbeidsmetodikk I forhold til våre prosesser, som akkurat det vi ønsker å få inn for å få en god prosess I utviklingen av systemet. Grieg Seafood en av verdens største lakseprodusenter. Advania som partner de har tilegnet seg kompetanse om virksomheten, og de har sørget for å ta tak I de spesielle områdene som viktige for vår bransje, og tatt det med seg inn I hvordan løsningene konfigurert og satt opp. Arbeidsprosessene våre skal være så like som mulig. Og så har vi da standardisert støttesystemene på en måte som gjør at jobben kan gjøres på en best mulig måte gjennom standardiserte systemer. Advania som partner vil kunne hjelpe oss på veien til å oppnå de tankene vi har med å utvikle forretningssystemet til Pelagia videre. Advania. Vi kaller det Technology.